den som har bygget bål vet at du må bygge bål på en riktig måte for å få det til å brenne. Hvis du vet hvordan du skal bygge det riktig for å få det til å brenne, så kan man også vite hvordan man skal bygge det for å ikke brenne. Og Mjøsdalen er bygd for å ikke brenne. Alle etasjer i Mjøsdalen er utført som egne brannceller. I et moderne kontorbygg i dag, så ville opp til 3 etasjer vært utført som samme branncelle med full åpenhet mellom etasjene. Basert på våre beregninger og de testene som vi har gjort, så er bæresystemet i Mjøstårnet dimensjonert til å opprettholde bæreevnen sin i løpet av et fullstendig brannforløp. Vi har tatt hensyn til veldig mange eventualiteter. Det hviler et stort ansvar på skuldrene dine som brannrådgiver i et prosjekt. Men alle brannsikringstiltakene som ligger inne i Mjøstårnet i dag, gjør at det er sikrere enn et tradisjonelt bygg. Det er utrolig sjeldent at man som brannrådgiver får være med såpass mye gjennom hele prosjektet. De ringer meg en del fra byggeplassen og beklager ofte at de maser igjen. Men da sier jeg alltid at det er veldig betryggende at de maser. Og det gjør at jeg sover godt om natta. Jeg vet ikke om det finnes noen hemmelige bunkere i Brumunddal, men Mjøstårnet er i hvert fall det siste bygget som brenner ned langs Mjøsa.